Bichler seieren i denne kvalifiseringen og ledelsen I Planica 7 det Ryoyu Kobayashi og holder vi oss på avsats 2? Nei, da vi har gått ned til avsats 1 har 241,5 meter fra Vikersund for en uke siden alle pilene peker oppover I bakken Kjempe forhold kunne kanskje vært litt ja, det skulle nok vært litt roligere akkurat over kuren, kommer til å få en voldsom høyde, og Røde Kobayashi jo en som hopper høyt også men nå har han fått grønt lys ja. Følg med på kurven her, folkens og så får vi håpe han eventuelt tåler landing da Hvor langt det samme lengde som Eisenbichler, det ikke det da? 248 meter for en mann Japan har fått opp. Ja, og for en etapprenn vi fikk her I dag. Fantastiske lengder. Her kommer Røde Kobayashi på avsats 1. Det skal nesten ikke gå an å hoppe altså bakken ned. Så imponerende det han gjør om dagen. Det bare å ta seg hatta og alt for den prestasjonen. Måten han ligger I lufta her på, bevare høyde, hastighet, langt ned bakken, kommer himmelhøyt ned inn for landing, allikevel så står han jo lekende lett. Her skal det bli morsom helg, Ingrid. Ja, vi gleder oss veldig til fortsettelsen. Vi skal få med oss poengsummene her, og disse poengsummene jo da likt med foreløpig liste I Planica 7-konkurransen. Og det Ryoyu Kobayashi som skal lede, får vi se da. Stilkarakteren jo ikke helt topp, men han går rett opp I T. 247,8 kan han gjøre som Kamil Stoch gjorde I fjor da. Vinne Hoppuka, vinne Verdenscupen, vinne Raw Air, vinne Planica 7, vinne Willingen 5. Det en ellevill sesong for Ryoyu Kobayashi som vinner denne kvalifiseringen. Foran Marcos Eisenbichler, 2,8 poeng skiller de to. Så har vi Timmy Seitz, 11,8 poeng bak. Kraft nummer 4, 14 poeng bak. Her ser dere det selv. Domen Preots 5, Kamil Stoch 6. David Kobaski 7, Amman 8, Haibøk 9, Jiwa 10. Forfang blir beste nordmann.